vi har for Brunhagen og Sjåten min skolekorps. Deltar som eget korps for første gang på 7 år. 39 musikanter dansere i forestillingen. Og de har med seg noen aspiranter, som allerede meldt seg på til neste år, for da skal de delta med et rekordstort juniorkorps, for de har 37 nye aspiranter. Så det bra. Dirigent for junior-aspirantkorpset heter Cecilie Aalberg, og hovedkorpsets dirigent er Ingrid Hersedal, som svinger sin magiske dirigentstav for å trylle frem musikalske filmminner, og Karen Elise Fritjofsen har drysset dansestøv over korpsets juniorer og aspiranter, slik at ting skjer. Så da skal jeg bare fest 3D-brillene og være forberedt på sterke scener. For i Brunndalen og Skjoldetten din skolekorps, der har de både boksere, pirater og trollmenn. Og er vi heldige, så får vi også oppleve noen romantiske toner. Vær så god. Thank you.
Thank you.